Jeg heier på deg som gjør det lille ekstra, selv når ingen andre ser det. Jeg heier på dere som nekter å gi opp, selv om dere blir ledd av. Jeg heier på deg som sier fra når alle andre ser bort. Jeg heier på deg som får kjeft av passasjerene og tar imot, selv om det ikke er din feil. I Rødt heier vi på alle dere som skaper overskudd i samfunnet, ikke bare i budsjettene. Det er dere som gir oss troa på at det er mulig å vinne kampen mot Forskjells-Norge. At egoisme og grådighet kan overvinnes. At valget 14. september kan bli et vendepunkt. Ikke sånn at jeg møter opp på bussen med flagg og kubjelle, da. For det hadde bare blitt flaut for alle parter.